Først skal vi lande litt grann med innom turen til dansebandet Topaz. Det går nemlig nå etter suksessen Elg I solnedgang litt bedre for dette dansebandet. Vær så god, 60 episode resume. Tare Møller drar som Ellen til Haparanda for å realisere sin drømmen om et danseband. Han overtaler Matt. Og Lena til å bli med dem. Tarje blir forskrekket da han oppdager at Leif har rotet bort faren hans. Leif reiser tilbake til Blyflandreren for å finne igjen Tarjes far, Kostad Møller, som ligger i sofferskiboksen I Tarjes gamle firmabil. Ved en tilfelle oppdager Tarje av en vakker tekst I avisen skrevet av Lilli Blossom. De framfører den nye låt Ta Elg I solnedgang som blir en drundrende suksess på Røyking Klopp. Du kom I en varme av sommer En bølge av former og smak Nå går jeg hvis ikke du kommer Jeg danser her foran Foran og bak Og så ser de med store røde lemmer Josefin Smaker som en gatt med leder og nattforskning Dette her blir litt klart for meg Bra kjensler Det var så bra Easy. Strålende Fabelaktig Men du har ikke litt større repertoire Med sånne hits Ja, du likte helgen ja. Åh, du gal Lengsel og smørte Det det vi får gammel på Strålende Kimme Kareliusen 62 år Hatt på trykkansk Muligens Watch Kommer I dårlig stemning av talentløshet og operamusikk. Har drivet Rukan Kro opp fra å være en dårlig veikro til å bli en dårlig dansebanderestaurant. Du, men dere har ikke en sånn jeg dro, og du ble tilbake også? Jo, ja. Jo, vi har masse I det. Det koster litt grann å jobbe med proffer. Ja, jeg forstår, men du slår at nå jeg... Du kan spille for døren, vet du, I 2080. Ja, ok. 8 til oss, da. Ja, den var litt saftig enn deg. En I uken. En I uken? Kan vi spille liksom en uke I strekk I stedet? Vet du hva jeg kommer til å tenke på? En hel aften med dere med lengsel og smerte og kjærlighet. Og, altså, det utrolig. Jeg har det godt alle sammen, da. Avisen. Hvorfor har vi avisen? Jeg vet ikke, jeg sitter ikke. Avisen jeg har lagt nett til oss der. Pepinitsa? Ja, nei, ikke noe pepinitsa. Kroverten I Røyken var skikkelig tent. Med denne dealen trengte bane virkelig flere tekster, og det fort. Hallo, Engel, vær så god. Engel? Jeg skulle snakke med Lilli Blossom, jeg. Gud, vet du, nå ble jeg glad. Er det til hørt om min anonyme ditt? Jeg skulle sikkert ha kontaktert meg også. Dette Tarje Møller. Fra dansebanen til Pass. Ja. Møller, som I Tran. Ja, hallo, Tran. Nei, Tarje. Ja, hallo, Tarje, mener jeg. Du skjønner, jeg... heter egentlig Liv Enger, men det må du altså ikke si til mannen at jeg heter Lille, men Liv vet han jo at jeg heter, altså. Liv Enger, for noen bedre kjent under... Subdonymet Lilli Blossom 59 år Drømme om å være med I Sound of Music Og Konfekt Og gutter I alle alder Ja, du på TV du da? Nei, akkurat nå så jeg faktisk I røyken Ja, Gud, så festlig da Finns vet du, overalt det folk som bor Så jeg ikke det merkelig da? Vi faktisk har lest Elg I soloppgang Gud, ja, men du, det gammelt, vet du hva? Det skrev jeg da Beatrice aborterte sunt pussy. Har du flere tekster, Lille? Og
Gud, tenk at det skulle bli min tur til å bli berømt, da. Kan du ta fax over noen sånne tekster hit med en gang? Kan ikke bare komme over og hente dem, da? Ja, kan, vi kan sende over en sjåfør, vi, altså. Og dermed hadde Terje kontakt med selve kilden. Han visste at nå kommer det strømmende, alt det han bare kunne drømme om. Det denne boksen til han der, vet jeg, for noe... Ja, Gustav Møller, står det. Gustav Møller, ja. Møtte! Nå trodde jeg du sa Gustav Maler, ja! Gustav Maler? Hva har jeg hørt den der? Hvorfor kan ikke jeg male når Gustav Maler? Er det noe jeg har gjort under? Hvorfor kan ikke jeg le når det er Dagmar Lo? Hvem er Dagmar Lo, da? Er det Dagmar Lo med Gustav Maler, da? Jeg vet da faen, ja. Hva er det ikke da? Det var jo feil vei. Og jenta satt i sønnen min, og rør ikke sløret på den. Det gikk jo ikke drama. Ja, det er greit. Da tar vi drama etterpå, så tar vi dama først. Ja, skal mamma bli berømt, vet du? Skal mamma lave Sound of Music 2? Vi hilser på liv med litt sammen.